Senterita Radio. Lyden som vekker din sjel. Karmels hage sesong 2. Jomfru Maria. Tjenerinne og dronning. Vi fortsetter i dag med å lese siste del av kapitlet om Maria, som nå kardinal Anders Arborelius skrev den gangen han var munk i Karmelittklosteret i Nordaby, nemlig i boken Trosmeditasjon fra 1987. Den er oversatt av Frøydis Vik i samarbeid med Karmelittnonnene i 2002 i Tromsø. Og siden vi nå nærmer oss pinse, vil jeg også til slutt lese for dere et par sider fra Broder Wilfrids bok Maria i Bibelen og i vårt liv, der han beskriver forholdet mellom Jomfru Maria og Den hellige ånd. Vi begynner nå med meditasjon over Jomfru Maria, tjenerinne og dronning. I sitt liv på jorden var Jomfru Maria den mest kristuslike av alle mennesker. Liksom han var en tjener, ja, Herrens lidende tjener, jomfru Josias 53, var hun Herrens tjenerinne som fikk dele hans lidelse. Derfor er det også helt naturlig at Maria etter sitt liv på jorden fikk del i Kristi oppstandelse på en unik måte, som samtidig gir oss en anelse om det som er et universelt håp for oss alle. Overbevisningen om Jomfru Marias opptagelse med kropp og sjel til Guds herlighet slo tidlig rot blant de kristne, men ble først dogmatisk formulert i 1950. Kristi påskemysterium får sitt ekko og en ytterligere illustrasjon i Marias opptagelse. Samtidig gir dette faktum hele kirken håp og oppmuntring. Maria er urbildet på kirken, og hennes opptagelse er, som René Laurentin sier det, et eskatologisk ikon. I henne ser vi et profetisk tegn på det som alle kirkens lemmer håper på en gang. I henne ser vi det nye Jerusalem, Åpenbaringen 21:11. Marias opptagelse er således både et eskatologisk og et eklesiologisk dogme, ettersom den viser oss at den ytterste tiden allerede er kommet. I og med at en av kirkens lemmer allerede har fått del i den endelige fullendelsen som Kristus vil gi alle sine lemmer. Den enestående gaven som Maria har fått del i på alles vegne, er alltid en kristologisk og soteriologisk nåde. Det er bare gjennom Kristi seier over dødens og syndens makt at Maria har kunnet bli tatt opp til herligheten. I henne har frelsen blitt total, og forløsningen fullkommen. Hun som i sin ånd tok imot, og i sitt legeme fikk bære verdens frelser, ble av ham tatt opp med både kropp og sjel til herligheten, til frelsens fullkommenhet. Derfor er dogma Marias opptagelse også en antropologisk, ja, kosmisk sannhet. Den sier oss noe om menneskets mål og bestemmelse, ettersom mennesket i hele sitt mysterium har til hensikt å delta i Guds indre, treenige liv. Parentes, følgelig er det også et trinitarisk dogme. Og når mennesket i hele sin skapte struktur får del i Guds virkelighet, er også hele kosmos trukket inn. Opptagelsens mysterium viser oss at i Maria har forherligelsen av kosmos, som har sin begynnelse i Kristi oppstandelse, allerede begynt å produsere sine resultater. Den er den nye skapelsens morgengry, hvis første stråler siver inn i denne verdens mørke. Guds kraft er allerede i full virksomhet, skriver Jean Danielou, 1905-1974. Jomfru Marias opptagelse kastet sitt lys over hele den kristne tro i all dens ulike aspekter. Enda en gang ser vi at mariologien alltid har et tjenende formål,
og belyse trossannhetenes indre forbindelse. Maria er alltid tjenerinnen som peker videre på sin Herre, ja, som leder oss inn i det totale samværet med ham. Fordi hun er så ydmyk, skal alle slekter prise henne salig, Lukas 1,48. I Kristi rike blir alltid de små de største, og de siste de første. Matteus 1, 19,30, Markus 10,31, Lukas 13,30. Ettersom han selv er både den første og den siste. Åpenbaringen 1,17 og 22,13. Denne evangeliets logikk gjelder alltid kristendommen. Derfor har Jomfru Maria til alle tider og i alle miljøer blitt gjenstand for respekt og lovprisning. Naturligvis dreier det seg ikke om tilbedelse som bare tilkommer Gud. Det hadde vært helt fremmed for henne å gjøre krav på det som bare tilhører Gud. Når vi priser Jomfru Maria, er det alltid på grunn av de store ting den mektige har gjort i henne. Lukas 1,49. Hun gjenspeiler Kristi fulle mysterium mer enn noen andre. Derfor æres hun også som dronning, både himmelens og verdens. Regina Coeli og Regina Mundi. Liksom Kristus er konge i Guds rike, blir Maria, Guds mest ydmyke tjener, dronning. Selv den mest innbitte republikaner kan ære henne med god samvittighet. Hun som er englenes dronning, så vel som fredens. I Maria knyttes himmel og jord sammen i tilbedelse av den treenige Gud, og i forbønn for hele menneskehetens beste. I den kristne tradisjonen har man alltid sett en nær forbindelse mellom Marias og bønnens mysterium. Man ser Maria som et bilde på det bønnen er og innebærer. Maria, som sammen med apostlene holdt ut i konstant bønn før åndens ankomst, er det klareste eksempelet på tilbedelse og kontemplasjon. Men samtidig som hun er fullstendig hengiven til Gud og tilber ham i hans ugjennomtrengelige mysterium, har hun en givelse for alle sine barn og vil bistå dem i deres mest hverdagslige behov. Marias nærvær ved underet i Kana, Johannes 2, 1-12, der gleden råder, og ved korset, Johannes 19, 25-27, der smerten råder, gir oss et innblikk i hva hennes forbønn kan bety. Den antar universelle dimensjoner. Den berører alt og alle. Jesus selv synes å bekrefte denne sannheten ved å tiltale henne med ordene kvinne ved begge disse tilfellene, som umiddelbart kan virke nokså bryskt, men som gir henne en allmennyldig kvinnelig funksjon i frelsens og forbønnens mysterium. Den kvinnelige delen av menneskeheten får da en umistelig rolle i Kristi verk gjennom Maria. Fra Bibelens første bok, 1. Mosebok 3,15, til den siste, Åpenbaringen 12, er kvinnen med. Ofte på en ganske dunkel og vanskelig begripelig måte, men i Jomfru Maria, slik Bibelen og tradisjonen fremstiller henne, får kvinnen sitt eget ansikt, en egen betydning, en egen herlighet, som gjennom hennes opptakelse lyser opp hele verden. Derfor er Marias opptakelse også et bibelsk dogme. Ved sin uopphørlige og mektige forbund er hun også etter sin opptakelse til himmelen helt nær de troende, men også nær den som ikke engang vet at hun er deres mor, skrev pave Paul den 6. Ettersom Maria er dronning i Guds rike, er hennes forbønn også særlig virkningsfull. I alle tider har man søkt tilflukt hos henne. Josef Kentenich, 1885-1968, snakker til og med om en forbønnens allmakt. Og Gibert Anugent, Nugent, 1053-1124, sier med et glimt i øyet at Gud gjennom sitt eget bud, det fjerde, er tvunget til å lye Maria. Naturligvis vil ikke hun, som er mer ydmyk enn alle andre, uttrykke seg så drastisk.
men faktum er at man ofte, ikke minst i forbindelse med de nåtidige Maria-åpenbaringene, der Maria ifølge eget utsagn, er den som holder tilbake Guds rettferdige dom og vrede over menneskehetens synd. For et bestemt inntrykk av at Gud selv synes å adlyde henne, som er Guds mor. Naturligvis er disse paradoksale uttrykksmåtene bare en illustrasjon på Marias totale åpenhet for åndens inngivelser. Man kan aldri spille ut Marias ømme mildhet mot Guds rettferdige dom. Hun som gjennom den uplettede unnfangelsens nåde er fullstendig mottakelig for åndens stadige impulsivitet, kan bare hjelpe oss til å få en anelse om Guds ugjennomtrengelige mysterium, der mild kjærlighet og streng rettferdighet er en og samme sak, liksom straffende dom og reddende frelse. I siste instans viser Maria bare tilbake på Gud. Som dronning forkynner hun Guds endelige seier. Som mor vil hun bare hjelpe alle sine barn frem til det salige skue i evigheten, og allerede nå gi dem en forsmak av det i kontemplasjonen. Som tjener vil hun gjøre Kristi befrielsesverk synlig for alle. Som den nye Eva vil hun stå ved den nye Adam sin side og peke på ham. Som den uplettede vil hun gjøre den hellige ånds mysterium mer i øynefallende for alle. Som kvinne vil hun åpenbare at hele den menneskelige natur, både i dens mannlige og kvinnelige komponent, er blitt gjenopprettet i Kristus. Som den som er opptatt i himmelens herlighet, vil hun forkynne at påsken fortsetter, og at vi alle er kalt til å ta imot dens glede. Derfor får vi i Maria allerede nå en forsmak på håpets seier over fortvilelsen, fellesskapets seier over ensomheten, fredens seier over forvirringen, gledens og skjønnhetens seier over leden og livstrettheten, evighetsperspektivets seier over det timelige, livets seier over døden. Som avslutning på denne episoden av Karmels hage, og som begynnelse på denne tiden ved den hellige ånds komme i pinsen, leser jeg et par sider fra dere fra boken «Maria i Bibelen og i vårt liv», som er skrevet av broder Wilfrid Stinesen. Jeg leser fra kapitlet som heter «Maria og den hellige ånd», og jeg leser kun utdrag. I et av sine vakreste utsagn om Maria forklarer konsilet at hun er som formet av den hellige ånd, quasia spiritu sancto plasmata. Hun er et kunstverk utført av den hellige ånd, et kunstverk som vitner om kunstneren. Å ære Maria er å tilbe ånden, for alt Maria er og har er en frukt av hans verk. Det kan ikke være en tilfeldighet at Maria i liturgien blir anropt som Advocata Nostra, nøyaktig det samme navn som Jesus anvender om den hellige ånd, Parakletos. Den ortodokse kirke kaller Maria Panagia, liksom ånden kalles Panagion, helt hellig. Maria kan ikke skjule sin opprinnelse. Hun er ydmyk og arbeider i det skjulte, liksom ånden, han som ikke engang har noe eget navn. Ånd er jo et navn som tilkommer hele guddommen. Gud er ånd. Johannes 4, 24. Hele hans oppdrag består i å åpenbare Faderen gjennom Jesus. Marias pinse. Marias forhold til ånden er preget av en uhørt dynamikk. Øyeblikk for øyeblikk vokser hun inn i ham, og han i henne. Det begynner med hennes unnfangelse i sin mor Annas skjød. Allerede da er hun helt i åndens makt. Intet i henne undrer seg åndens innflytelse. Ved at alt i henne sier et helhjertet ja til ham, kan han i fullstendig frihet forføye over henne og forberede henne til den oppgaven hun er skapt til, å bli Guds og menneskehetens mor.
kan ikke forestille oss hvor hurtig et menneske blir helliggjort og guddommeliggjort, når det ikke finnes noe tvil. Ikke en skygge av nei i det. Når alle krefter er mobilisert og konsentrert om det eneste nødvendige. Få mennesker aner hva Gud kunne gjøre av dem, om de uten forbehold ville overgi seg til nådens ledelse. Om de fikk avstand til seg selv og helt overgav seg til denne guddommelige mesteren, slik at han kunne forme deres sjeler mellom sine hender. Hvert øyeblikk i Marias liv innebærer at en terskel blir overskredet. Intet øyeblikk er helt likt et annet, men selvfølgelig finnes det terskler som er viktigere, avgjørende. Bebudelsen er en slik. Når ånden senker seg ned over henne, blir hun på et helt nytt vis full av nåde. Eller snarere, hun blir utvidet slik at hun kan romme ham, som har en kropp, hvor hele guddomsfylden bor. Kolosserne 2,9. Pinsen er den andre avgjørende terskelen. Også for disiplene er pinsen avgjørende. Men Marias situasjon er enestående. Så lenge Jesus levde, kunne ikke disiplene ta imot Den hellige ånd. Jomfru Johannes 16,7. Ånden var jo ennå ikke gitt, skriver Johannes 7,39. Egentlig sier han det med mye større kraft. Det fantes ennå ingen ånd. Og likevel, i Maria finnes han. Hele hans kraft er samlet og konsentrert i henne. I motsetning til apostlene er hun allerede fortrolig med ånden. Før pinse, skriver konsilet, ser vi Maria ved sine bønner nedkalle ånden, som allerede ved bebudelsen hadde senket seg over henne. Men ånden kommer nå med en ny oppgave til henne. Ved bebudelsen gjorde ånden henne til Guds sønns mor. På pinsedagen gjør han henne til kirkens mor. Og mer enn det, til et urbilde for kirken. Lukas fremhever betydningen av Marias nærvær blant disiplene ved uttrykkelig å nevne henne ved siden av noen kvinner, apostelgjerningene 1,14. Blant de mange som samlet seg i den sal i øverste etasje der disiplene pleier å oppholde seg, er det sikkert Maria som ber og lengter mest, til tross for at hun allerede er fylt av ånden. Kjenner hun at hun er den som har størst behov for å få enda mer av ham? For sin egen skyld eller for kirkens skyld? Spørsmålet er meningsløst. Hun er jo kirkens midtpunkt, og alt hva hun tar hun imot for kirkens skyld. Pinsedagen er kirkens offisielle fødselsdag. Allerede under korset ble kirken født på en skjult måte. Da Jesus ga Maria til Johannes, og Johannes til Maria, og da vann og blod rant ut av hans gjennombårede side. Kirkefedrene har ofte påpekt at sakramentene, særlig dåpen og eukaristien, på en mystisk måte har vellet frem av Jesu hjerte, og at kirken ble født av Jesu åpnede side, liksom Eva ble formet av Adams ribben. Første Mosebok 2,21-22. Men det som skjer antydningsvis og skjult under korset, blir åpenbart og får kraft til å handle på pinsedagen. Under korset fødes barnet, men på pinsedagen begynner det å snakke. Vi kan forestille oss Maria stående midt blant disiplene, fylt av ånden, så hun kan tale i tunger mer enn noen andre. Allerede tidligere, da hun sang sitt magnifikat, hadde hun vist at hennes stillhet kunne bli forvandlet til en hellig jubel så snart ånden begynte å spille på strengene. Maria er nok den første som begynner å tale i ånden, og hennes overstrømmende jubel griper deretter disiplene, slik at de i sin tur begynner å tale som om de har drukket seg fulle på søt vin. Apostelgjerningene 2,13. I kirken skjer alt, eller burde alt skje, innenfra og ut. Maria er kirkens midtpunkt. Alt hva hun mottar,
får hun i overstrømmende fylde, fordi det ikke bare er bestemt for henne, men for alle. Maria og Peter. Selv om Maria er kirkens midtpunkt, ser vi allerede at det er Peter som tar til ordet og begynner å tale til folket om Jesus. Maria står i et helt spesielt forhold til Peter. Begge har de ansvar for hele kirken. Apostlene får ulike funksjoner. Hver og en kommer til å få et bestemt område der evangeliet skal bli forkynt. Mens Peter blir hyrde for hele jorden, Johannes 21, 15-17, han får makt til å binde og løse, Matteus 16-19. Også Maria er ansvarlig for hele kirken, men på en annen måte enn Peter. Peter representerer embetet. Maria er enheten og kjærligheten. Ved sin moderlige innflytelse mildner og oppmykner hun hierarkiets strenge saklighet. Peter er kirkens ufeilbarlighet. Maria er dens hellighet. Når den hellige ånd på pinsedagen blir utgitt over Maria og disiplene, innvier han dem alle i deres kall. Peter blir klippen som kirken er bygd på. Maria er skjødet som den blir født av. Når vi sier at Maria er Jesu mor, betyr det mer enn at hun fødte Jesus i Betlehem. Hun er mor til den totale Kristus, til hele hans legeme, som etter hvert blir oppbygd i kjærlighet. Ved pinsen blir hennes moderskap gjort universelt. Jesus, som gjennom sin hellige ånd, blir universelt nærværende i hele kirken, gir samtidig Maria sin brud en verdensomfattende dimensjon. Hennes moderskjød blir like stort som kirken, så stort at ingen kan forlate det. Alltid er vi in sino matris. I moderskjødet. Amen. Fader vår, du som er i himmelen, helliget vorde ditt navn, komme ditt rike. Skje din vilje som i himmelen, så opp på jorden. Gi oss i dag vårt daglige brød, og forlat oss vår skyld, som vi også forlater våre skyldnere. Og led oss ikke inn i fristelse, men fri oss fra det onde. Amen. Hill deg, Maria, full av nåde, Herren er med deg. Velsignet er du blant kvinner, og velsignet er ditt livs frukt, Jesus. Hellige Maria, Guds mor, be for oss syndere, nå og i vår dødstime. Amen. Ære være Faderen og Sønnen og den Hellige Ånd, som det var i opphavet, så nå og alltid, og i all evighet. Amen.